tenkt. Hva har du tenkt? Jeg synes det var et godt forslag. Ja, Vi drar til København. en helg i København. Ja. Ok, da må jeg ringe til Thomas. Ok, men det var veldig ryddig. Thomas sa at man måtte sende han en tekstmelding med båtens mål og dagene man ønsker. Da har jeg sendt meldingen. Det står: Hei Thomas, mitt navn er Hans Christian. Min båt er 17 meter lang og 4,4 meter bred. Den heter T1. Finnes det plass i din marine fra i aften til og med mandag morgen? Vi er i Torekov nå, og det ser ut til at vi kan ankomme hos deg rundt 17:30 til 18. Med ønske om en god dag. Hilsen Hasse. Skrev du på Andersen? Nei, jeg gjorde ikke det, for da tenker han bare at jeg tuller med den. Nå har vi fått svar av Thomas. Så han sier: dessverre er din båt for stor for oss. Prøv Ophelia overfor Operahuset. Så da har jeg sendt melding til Ophelia. Så får vi se om vi får svar der. Nå er jeg ferdig med oppvasken. Og Hans Christian har jo fikset den varmtvannstanken. Så det var deilig å slippe å varme opp vann for å vaske opp. Men det har gått fint de andre gangene også. Greia var det at jeg kom jo på at Hans Christian skulle jo egentlig dusje. Og den varmtvannstanken er jo ikke så stor. Så det fikk jeg ikke helt fortalt, at jeg tok vann fra den når jeg vasket opp. Jeg sa vel egentlig at jeg skulle varme opp vann. Så nå skal jeg gå ned og sjekke om han dusjer i kaldt vann eller varmt vann. Vi får se. Hei du. Nå er det like før avreise. Jeg må bare få tatt den dusjen. Ja. Og noen lurer kanskje på hvorfor ikke det har vært noe servicehusrapport fra Torekov. Og det er fordi at den foregår i egen dusj på dette stedet. Det er helt sikkert fint der borte. Men jeg tenkte at nå, etter 2 ukers ferie nesten, så er det på tide å teste sin egen dusj. Jeg har jo satt varmtvannsberederen, så det kommer til å bli godt og varmt vann i dusjen. Det er jeg rimelig sikker på. Ja, noen har jo dusjet i vannet fra dusjen uten at det har vært varmt. Nei, jeg klarer at noen er bare tøffere enn andre. Ok. Sånn er det. Sånn er det. Da får vi se da. Ja. Hvordan er størrelsen? Ja, altså, høyden her er jo helt nydelig. Ja. Jeg er veldig, veldig glad for den. Jeg er spent på Sett på lyset kanskje. Du har sett på pumpe. dusjpumpe, lysdusj, viftedusj. Og så kan du ta det teppet der og legge på gulvet her ute. Dette? Ja. Det er sånn vi gjør det. Ok. Og håndkle der, hvor skal jeg ha det igjen? Ja, det kan du legge hvor du vil. Ok, sånn. Ja. Og så er det her. Ja. Så må du ta det forhenget foran døren da, sånn at ikke den går i stykker. Sånn? Yep. Ja. Ok. Så da skal du teste her nå. Du må jo lukke døren nå. Ja, jeg må det. Ha det! Hører ikke noe hyl, så da er det sikkert varmt vann. Så hadde jeg sikkert fått høre at hvorfor er det så lite varmt vann? Det er jo full tank nå. Men så lenge det går bra og han ikke sier noe, så er det garantert varmt vann. Hvordan går det? Det er kjempedeilig. Er det varmt vann? Varmt vann, ja. Ja. Ja, det er kjempevarmt. Det er så bra. Terningkast. Ja, dette er 8. Terningkast 8, så bra. Ja. Ja. Ja, du skjønner, jeg tok nemlig noe av det varme vannet når jeg vasket opp. Så det var derfor jeg lurte på om det var varmt vann. Ok, så det er ikke sikkert det er varmt vann til å få ut såpa. Nei. Time will tell. Jeg brukte mye såpa, jeg. Det var så deilig. Ja, men så bra. Går nok bra. Jeg lurer på om vi skal til København, jeg. Kanskje Hans Christian har fått svar? Vi har tenkt og kommet fram med en plan. Og det handler om Helsingborg, gjør det. Og så videre til København i morgen tidlig, for i København så var det helt fullt da man kom på morgenen. Så nå skal vi starte opp her fra Torekov, legge fra, og så skal vi ut på bensinbrygga og ha litt diesel. Og så skal vi til Helsingborg. Vi holder oss i Sverige. Flott. Da er vi fri. Ja.
Som holder oss, for nå blåser vi jo innover, ikke sant? Så da må vi ha noe som går bakover til brygga der. Ja. Skal jeg gå i land bak, eller? Ja, det tror jeg nok er lurt. Nei, men der er jo Torekov, og vi kjører nordover med det, eller? Har det vært sirkus her? Kameraet datt ned i der, så jeg fikk ikke filmet. Jeg har holdt på, så nå er jeg litt... Jeg pleier ikke å bli båtsyk, men for varmt å hodet opp og ned for å prøve å redde ting. Vi har holdt på med litt sånn champagneseilas i noen år. Ja. Og det sto nok alt for mye fremme. Ja, ting fløy rundt her, og skuffene åpnet seg, og det smalt, og det slo. Ja. Så da snudde vi for å slippe de bølgene i 3 timer. Så nå tenkte vi på å ta en tur til Båstad igjen. Det var så mye vi ikke fikk gjort i Båstad. Så da gjør vi det. Fornøyd? Absolutt. Jeg tror jeg skal bare gå bak og litt frisk luft, hvis det er greit for deg. Ja, selvfølgelig. Gjør det. Hei, hei. Det er mer behagelig å kjøre med bølgene sånn nesten bakfra, skrått bakfra. Nå ankommer vi Båstad igjen. Det blir hyggelig, det. Da blir det sidebølger inn. Ikke sånn all verdens, men nok til at opplevelsen blir en annen enn den var forrige gang. Det dummeste med sidebølger er at alt som er løst flyr nærmest. Tror du det er havnevakten som kommer gående der? Helt sikkert. Hei! Hei! Veldig gjerne langt her. Der kan vi gå. 1,5 meter fra brygga nå. Det er ikke fendere der, du må fremover. Hva sier du? Perfekt. Vi legger oss der, han sa. Ja, hvordan er det bak nå? Siden.
Denne samtalen tas ikke lenger opp. Det går fint med Pakistan. Ok, takk. Hvor langt tar vi, ja? Helt fint. Du må gi meg nøye beskjed om hvor mye plass vi har bak til han. Hvor langt er det igjen, Lili? Vi er 3 meter igjen. Så er vi forbi. Nå er vi 2 meter. Nå er vi forbi han. Ok, takk, takk. Du kan henge deg opp der, ja. Velkommen til Båstad, Øskling. Takk skal du ha. Er formen bedre? Nå er den bedre. Så bra. Ja, så bra. Da var det oss igjen, da. Hei, der var det oss igjen. Jeg er så glad for at vi tok med den støvsugeren på tur, altså. Uten den så hadde vi vært litt kjørt. Hvor var sist vi gjorde dette? Var det Varberg? Nei, ja. Var det Varberg da? Eller var det Halmstad? For det er liksom akkurat like mye, og det kan ikke være så tilfeldig. Litt en del ut igjen hvis man er full. Ja. Ja, jeg skal uansett nede der og ta mer. Men fortsatt bare på Stillborg side? Ja. Ja, jeg holder egentlig på med sånn jordestøvsuging inne. Ja. Orker du å hente noen riv med tørkepapir for meg? Ja. Takk. Vi må tenke litt. Ja. Nå er vi i gang med jakten på vann igjen. Det er helt umulig å forstå. Ja, Det kommer vann bak. Nå kommer det ikke vann lenger foran. Og vi lar vannet renne inn i tanken for å finne ut om det er den som renner over. Men det er det ikke. Nå var det et eller annet som buldret. Ja. Oi. Jeg hørte også det. Sånne lyder. Det er fordi at tankene fortryller. Oi, oi. Da er vi foreløpig à jour med vann igjen. Det er jo kjekt. Jonas sa vi skulle skru opp disse her. Og se at alt er bra her. Vi må ha skruen for å fiske opp den der. I mellomtiden så tar vi en liten oljepeilings. Har vi tørket den? Den tar den helt nedi. Nøyaktig samme sted som da vi sjekket, og det tror jeg var høne. Så det er helt fint. Det ser helt perfekt ut. Det er jo som nytt. Så det setter vi bare ned igjen. Og det er jo nytt da. Så da vet vi at dieselmoro er moro her. Håper jeg du ser på, Jonas. Jeg er litt stolt av at jeg gjør som du sa. Jeg tror jeg har funnet de 2 magnetventilene som skal slå ut for at dieselen skal flyttes fra det ene til det andre stedet. Ok, hvor er det da? Det er under rommet her, men det ser ikke ut til å være noe feil. De er åpnet. Det er vanskelig å si, men... Jeg er så konsentrert at jeg sier ikke noe
Nå har jeg altså tatt peilepinne 2 her, eller styrbordmotor da. Satt ned igjen. Og da kommer fasiten her. Akkurat på rett under maksmerket. Nå hadde jeg tatt bort det, men... Så da er oljesituasjonen ok. Da gjenstår bare en ting, og det er dieselfilteret her, og så skal jeg lukke igjen. Her også. Helt nytt. Digg. Det eneste jeg reagerer bitte litt på nå, det er at det er varmt oppi her. Varmere enn jeg kan huske at det har vært tidligere. Men det er jo ekstremt varme dager også, så det må nesten være derfor. Da tror jeg rett og slett at dagens inspeksjon er gjort, og med unntak av det vannet vi ikke vil ha der, men som er ferskvann, så synes jeg også at det var vellykket. Snakk om storarbeid i dag, da. Det måtte til. Det måtte til nå. Når vi var i gang, så var det bare å fortsette. Ja. Takk for at du gjør det så fint. Jeg har støvsugd. Ja, nå er vi ferdige. Ja. Og det var litt deilig. Yes. Og nå er vi sultne. Dagen så langt, at vi har gått fra Torekov ut i bølgene. Gadd ikke det. Snudde. Gadd ikke Torekov. Det var fint der også, men det holdt med en dag. Så da ble det bås da. Ja, for det gadd vi. For her er det mye vi ikke har fått opplevd. Det er jo en større by, og en veldig hyggelig by. Ja, det er det. Nå skal vi utforske litt. Ja. Da var det fint, altså. Green lime, you know I'm chasing sunlight to get me wasted on ya. Got me wasted on ya. Ice cream, my brain is freezing. Heat waving and now I'm sinking under. Can you take me under? Give a look and I'm gone like a breeze when the heat is rising. Knock me off my feet. I don't know what you've done to me, but I know you taste like summer, and that's all I need to love you. Midnight energy feels so good when you're kissing me, 'cause I know you taste like summer, and that's all I need to love you. I can melt when you're walking away. Hold on the wave I'm riding, crash into you beside it, coming. Can we keep it coming? Hey, breathe in, we're going higher. I feel you holding on to me a little tighter. Nå skal vi kose oss. Jeg tror det blir siste ettermiddagen kvelden her i Båstad. Ja, planen er vel å dra videre i morgen. Ja. Se hva jeg har til deg. Oi, kjæresten min. Nå har jeg begynt å blåse litt igjen. Skal det vi. Kjæresten min, så koselig. Ja. Piknik på stranden. Piknik på stranden. Det er godt. Midt med det. Ja. Oi. Vinden løyer igjen. Nå har den dreid også. Nå er det ren sønnavind. Så blir det fint i morgen. Ja. I natt så skal det helt ned i 1 meter i sekundet, og da ligger løypa klar for oss, og da er det bare å bestemme hvor vil vi? Ja, det er mange steder vi vil. Men Ja. Jeg tror kanskje vi har funnet et sted. Ja, for alternativene er lenger ned i Sverige, Malmö, forbi Runde, Ystad. Fått hyggelige meldinger fra folk som anbefaler Ystad. Ellers så er det Nordsjælland med Hornbæk og Gilleleie. Der er det jo veldig mange hyggelige små byer, men få havner i forhold til antallet byer. Så er det København selvfølgelig, men der følte vi at vi egentlig skulle vært i dag. København dropper vi. Ja. Så da er det tredje og klare alternativet rett til Anholt, for så å ta Seby og Skagen i hvert fall, før vi drar over til svenskekysten og avslutter de siste dagene på favorittene der. Ja,
Vi kan ikke snakke om avslutning når vi er mer enn halvparten igjen. Nei, Nei, det er helt må sant. vi slutte. Ja. Nei, nå har Lili fått lyst på seilbåt nå. Her ligger det en morsom sak på 54 fot. Den er jeg usikker på merket. Det kan hende at det er som T1, at den er custom build. Her ser vi Lili på kveldsvandring i Båstad. God morgen fra Båstad. Skarven og jeg er ute en tur. Og vannet har lagt seg. Det betyr at vi skal videre i dag. Jeg tror egentlig bare det er å få jogget seg ferdig. Tanket noe svensk diesel. Tømt septiken igjen. Og lagt ut på ferden mot Anholt. Jeg tror det er like lurt. Så får vi slappet av noen dager på Anholt i stedet for å kjøre alle de nautiske ned til Sjælland. Selv om det er hyggelig der. Jeg synes det er en god plan. Og akkurat nå er det den eneste vi har. Og best av alt, den er vår. Ikke noe farlig. Bare hoppe videre. Ja. Nå skal Hans Christian og jeg snart reise til Anholt. Og vi prøvde oss på Sjælland her for et par dager siden. Da ble det det var ikke det at det var så høye bølger, men de kom litt brått på frøken Galborgen, som ikke hadde sikret løse gjenstander. Så da gikk det litt unna. Så nå har jeg vært veldig HMS-ansvarlig. Her er det trygghet. Så her har jeg satt alle sånne kjøkkenting og løse ting. De har jeg satt på gulvet nede i lugaren til Herman. Så nå er jeg forberedt. Planten, Hans Christian? Den skal jeg sette på plass. Ja. Den tok jeg derifra. Yes. Og hva gjør du? Jeg sitter og prøver å forberede meg litt på kartet. Altså hvordan havnen er. For det er så mange år siden vi var der, men det ser vi her. Vi kommer til å komme inn sånn, og så må vi gå rundt den, og så må vi håpe at det er plass her. Og det er akterfortøyningsfester, sånn som i Marstrand. Og de vil helst ha bøven inn, men det gjør ikke noe, for vi har jo stiget til den bøven. Så det går fint, men vi kan ikke legge oss der, og disse plassene er for små, så det må være sånn. Men jeg ringer også akkurat før vi drar. Ja. Så det, men jeg har så skrekkelig lyst på smoothie. Ja, jeg skal lage smoothie til oss. Vi har alt vi trenger. Kanskje vi skal dele oppskriften? Det kan du gjøre. Det er en bra båtsmoothie. Ok. Jeg har valgt bringebær i dag. Du kan velge hva slags bær du vil ha. Cirka 200 gram. Sånn. Så kvarg, eller vanlig naturell yoghurt, eller tyrkisk yoghurt, eller gresk yoghurt. Ta det du liker. 2 gode spiseskjeer. Peanøttsmør, eller mandelsmør. En spiseskje. Gresskarkjerner. Et lite dryss. Solsikkekjerner. Og så et dryss. Så pleier jeg å ha noen valnøtter. Trenger egentlig ikke det. Trenger vi å ha peanøttsmør, men da får vi litt sånn knas. Så er det bare å fylle opp med litt vann. Bare se at alt er dekket til. Nå kommer det til å bråke. Sånn.
rask, enkel og veldig god frokost. 2 glass. Så kunne vi sikkert ha gjort litt finere med å pynte med et bær eller noe sånt. Men, nei. Det blir enkelt og greit. Smaker kjempegodt. Nå tar vi strømmen. Ja. Veldig glad for at det er lang kabel. Det var et stykke bort til... Ja, og vi har så ofte hatt kortere strømkabel, og det betyr skjøt, og det betyr flere muligheter for vann når det regner, og så videre. Så... Nå regner det jo ikke der vi er. Nei. Kom litt i morgen i dag. Kom litt. Det er litt sånn forskjellige typer stolper og betaling av strøm innimellom. Ja, her var det veldig, veldig ryddig. Her fikk du en kode når man betalte havneavgiften. Og det var den samme koden til servicebygg, dører, strømstolpe, alt. Ja. Men det var 75 kroner da for strøm per døgn. Er det normalpris? Det varierer veldig. Noen steder er det inkludert, andre steder koster det ekstra, noen steder betaler man per kilowatt. Det har vært et veldig hyggelig opphold. Tusen takk for oss. Båstad. Jeg er helt sikker på At vi kommer tilbake. At vi kommer tilbake hit, ja. her har vi skrudd på, lagt opp løypa til, eller ruta heter det vel, til Anholt, fra Båstad til Anholt. Det tar fort 5 timer altså, hvis vi skal gå i 10 knop. Og vi kommer til å få litt grann vind mot oss, bølger mellom 0,4 og 0,8 cirka. Jeg synes vi skal kjøre trygg båt. Ja. Grønn og blink og blått. Da er den koblet til. Spørsmålet er nå, skal jeg legge de fenderne langs siden? De er ferdig knytt, eller skal jeg ta de inn? Nei, du kan godt legge dem langs siden, så lenge de ikke henger og slenger, så er jeg fornøyd. Da vrir vi nøkler, skal vi se på det? Ja. Perfekt. Sånn. Da gir jeg strøm, og så starter vi. Og så ringer jeg deg opp. Jeg må bare få den proppene. Ja. Da skal vi først 60 meter frem og tanke. Ja, stemmer det. Så det er første etappe. Vi ligger langside 60 meter foran oss. Det er ingen bak oss. Ingen bak oss. Nei. Og vi er fri. Ok. Får du rumpa litt ut, Hans Wilson? Sånn. Ja. Gikk det bra? Ja. Jeg tror vi tar den her, så slipper vi å få nesa forbi. Ja. Det er greit. Thailand. Ja. Da er vi klare. Ja. Så kjører vi veldig rolig ut, sånn at du kan ta inn mens vi er i rolig farvann. Da har vi fulle tanker, og så har vi mer enn halvfull reservetank, men det vet vi per nå ikke hvordan vi får over på driftstankene. Det er litt kjedelig. Men det finner vi ut av. Vi er i dialog med Jan, som har laget et fantastisk system. Ja, flott. Det er ingen bak oss. Det er gutta som skal tanke. Ja. Og drar det siste tøvet inn. Det betyr at vi er fri. Vi er fri nå. Ja.
Da åker vi. Dansken vinker. Ja, så hyggelig. Vink tilbake. Jeg gjør det. Så bra. Vi har fått et spørsmål om hvorfor jeg veldig ofte kjører med bare én motor. Og det er ikke tilfellet. Men når man er ute og kjører over lengre strekninger og ikke skal finmanøvrere, som jeg liker å gjøre med 2 spaker, altså 2 motorer, så er det bare å trykke på synkroniser. Da synkroniseres begge motorene, sånn at de får helt likt turtall, 550 omdreininger nå. Og da kan den settes i nøytral, for da går begge motorene på den. Så det er grunnen til at det ser ut til at vi kjører på bare en motor, mens vi i virkeligheten kjører på begge. Går det greit? Det er litt sidesjø her nå. Vil du at vi skal gå ut og du jobber med sjøen i stedet, eller? Ja, det går fint her. Ja. Oppdatert værvarsel. Det er mellom 3 og 7 meter i sekundet vind i middelvind på hele overfarten. Bølgekartet er litt sånn vanskelig å tolke, men det er ikke noen store bølger. Og Nå kommer jeg. ja. Nå er det jo litt ting som skjer fordi vi har sidesjø, men det skal ikke så veldig mye til av den før det blir bevegelser her. Men vi skal altså gå rett vestover omtrent, og da får vi sjøen rett imot. Så jeg tror det kommer til å bli en behagelig overfart. Vi skal holde dere oppdatert. Det eneste som mangler nå er solen. Verdens fineste Lily jobber som bare det. Du venter til vi kommer oss forbi den grønne, for da skal vi rett mot sjøen. Nei, det er altså jeg jobber på her. Ok. Det beste godteri er jo ikke funnet opp ennå. Nei, jeg må jobbe på det. Sier du fra når du er inne? Da går vi til marsjfart, og så får vi riktig kurs, og så er alt i orden. Du skal ikke ut igjen? Nei, Bra. alt er fint. Supert. Da skal vi se. Det tar 16-17 timer i 2,5 knop. Da burde det bli rundt 5 timer da i 8-9 knop. Pilotstatus auto, 300 grader. Det var for mye. Nei, det er for lite. Alt er orden? Alt er orden, altså? Ja, alt er fint. En endring på kurs, så da må jeg sjekke. Ja, det er bra. Det var noe rart som skjedde når jeg skrudde på autopiloten, men jeg må prøve igjen i roligere fart. Auto 311 grader. Om det virker nå? Ja da. Alt er fint. Da er vi gått i gang med overfarten til Anholt. Vi forlater svenskekysten. Lily er ved kartet. Jeg er på kartet. Så flott. Vi skal jo til Anholt. Det ligger der. Litt fakta om forbruket nå. Nå bruker vi nøyaktig like mye drivstoff, diesel, i 14
14,5 knop, som aksoparen brukte i bensin i 30 knop, 29. Så vi har halve farta og samme forbruket. Vi har diesel som er rimeligere enn bensin, og vi har en båt som veier 22 tonn i stedet for 4. Så den er helt magisk. Vi trenger ikke å ligge i 14 knop, men når bølgene tillot det, og vi er fremme, ja, do the max, ganske mye før, så har vi i hvert fall en strekning nå som ikke er 9, men 14,5. Ligger fint i vannet og pakker bordet. Akkurat nå så passerer vi den rute S, og den er markert fordi her kommer det litt større båter. Vi ser de ligger etter hverandre her. Ja. Disse korridorene er opprettet på samme måte som korridorer for luftfarten, at de har ruter som de store båtene skal gå. Før vi kommer til Anholt så skal vi også krysse rute T. Og jeg har ikke sett dette på kartet, men jeg innbiller meg at rute S er den som går oppover langs svenskekysten, men rute T er den som tar vestover over Skagen, som jeg tror er en av de travleste rutene i skandinavisk farvann. Gjennom her kommer jo sjøfarten fra alle de baltiske landene, og det er sikkert noe russisk trafikk og selvfølgelig svensk. Det man kanskje ikke skulle tro, det er at disse skipene her, de forflytter seg ganske mye raskere enn man kanskje skulle tro. Ja, og det er veldig viktig når man kommer inn i den zonen her og skal krysse en sånn korridor, så er det jo selvfølgelig fullstendig viggeplikt. Det er ikke noe å stå på retten sin, ja, men vi kommer fra din høyre, eller styrbord. Så her er det bare om å gjøre å time inn, sånn at man ikke kommer i veien for dem. Og vi går i 14,5 knop. De der går sikkert i flere av dem, par 23. Så langt så kan jeg se 1, 2, 3, 4, 5, 6 i hvert fall. Vi har gjort unna 19,3 nautiske mil og har 31. Så vi er ikke halvveis ennå en gang, men det går fint. Det ble litt mer stabilt når vi la opp litt høyere hastighet. Men det er litt rotete sjø her i Kattegat akkurat i dag. Vi koser oss. Og hvis man lurer på hva gjør man når man kjører båt i så mange timer, for oss så dreier det seg egentlig om å sjekke hvordan ting forflytter seg, høre etter lyder. Ja. Være oppmerksom. Være oppmerksom. Det er lurt, veldig lurt. Men man skal kunne slappe av også. Det går an å dele på oppmerksomhetsoppgaven, så hvis du vil strikke eller lese, så er det bare å gjøre det. Akkurat nå savner jeg faktisk AIS-en som vi har i aksoparen. For med den så får man opp informasjon om disse båtene, om hvilken hastighet de har, og litt om vi er på kurs, for her har vi jo ikke noe, altså kollisjonskurs, her har vi jo ikke noe referanser bak båten. Så jeg er ganske sikker på at den som dere ser nå kommer til å krysse rett foran oss. Og så har jeg ikke noe lyst til å gjøre han usikker på om jeg kan reglene, så egentlig så kan det hende at vi går ned snart, hvis situasjonen krever det, men foreløpig så er det god avstand. Det vi også kan gjøre i stedet for å gå ned, det er å skifte kurs og gå rett mot den, for da skjønner den at vi vet hva vi skal. Det som er ugunstig med å gjøre det nå, er at vi har en grunne foran oss som vi egentlig skal nord for.
Og da må vi passe på han bak her. Hvor bred er en sånn korridor da? Er det noe Det er ikke angitt, det vet jeg ikke. Men helt klart bredt nok. Hvis vi ser nedover der nå, så ser vi at vi ligger i korridoren. Ved å gjøre det på denne måten, så de på broa nå at ok, vi må ikke begynne å kalle noe på radioen og klage på at han holder kurs mot oss. Kurs og hastighet som tilsier konflikt. Spørs hva slags bølger han der lager da. Ja, jeg håper ikke det er alt for store. Jeg tror ikke det. Jeg synes ikke det ser sånn ut. Nå er vi tilbake på kursen vår igjen. Det kan nok hende at vi hadde klart å gå akkurat rett foran, men da hadde det blitt irritasjon. Så det skal man ikke gjøre. Det er fint med hvilepuls, tenker jeg. Både oss som har ferie, og de som er på jobb. Ja. En liten zip-ramp. Som vi ser her, så er vi nå over halvveis. Vi har gjort 28 nautiske og 21,6 igjen. Nå kan vi se Anhalt. Hurra, vi ser Anhalt. Det gjør det. Det er veldig deilig. Der borte kan man se det, og det som overrasker meg er jo hvor høyt det er. Men jeg har lest at det er 2 høyder, vi kan ikke kalle det fjell, men 2 høyder på Anhalt. Det blir spennende å se. 2 høyder og en ørken. Skal vi på ørkenvandring? Det skal vi. Nytt sted å bane. Ja, og det er 25 kilometer med strand. Det har tatt seg opp litt grann igjen med hopper i veien. Men det er heldigvis fortsatt. Jeg følger stadig vekk ned på temperaturen på motoren, og den ligger på stabilt 78 grader. Nå er vi på sydsiden av Anhalt, og får innseilingen til havnen der borte. Jeg er nærmest sjokkert over hvor høyt det er. Ja. Det må jo være høyere enn Himmelbjerget.